Nei, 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 de må ikke klappe så mye nå. Det blir mye mer å klappe åt lenger ute her nå. Men først skal jeg fortelle en litt av trist historie. Det kom en journalist på gamlehjemmet ned på Porselenstrand for en stund tilbake og gjorde et intervju med en kar som heter Steinar Vømmelberg. Men den intervjuet gikk ikke akkurat sånn som var tenkt. Det ble ikke noe skriving i aviser om det, den så. Det ble egentlig lagt lokk på. Men de vet noe hvordan det er med lokk. Det kan jo koke over lær. På flere hold, ikke sant? Og det var det som skjedde igjen da. Det ble spredt seg denne hendelsen inn på den rommet. I flere forskjellige versjoner. Og den versjonen jeg hørte, den er sånn. Jeg brukte spett. Brukte du spett? Var ikke du som kjørte trøkk? Nei, jeg brukte spett. Ja, men var ikke du som kjørte trøkk ned på kaja da? Nei, jeg har øyebidt å bli kalkbord i bordet. Nei, kalklille i bordet, ja. Den kan hete kalklihøl. Ja, men du, den sa da det at han som kjørte trøkk ned på kaja bodde her på den nye fløya på gamlehjemmet. De bygde en ny fløy her, ja. Men jeg har aldri vært der, ja. Åh, nei, men da har jeg måttet gått på feil rommet, da. Ja, det hender hele rommet mitt. Åh, ja, nei, da får du ha unnskyld, da. Jeg har brukt spett.